Så vi da de har noen trøstemål, så må de komme nå. Den får det. Faktisk. Gjør det. Gjør det. Et pent angrep på det, Orisai, ja. Som putter på etter innlegg fra, det var det, Etteberia. Ja, det var det, men nå har jeg altså da, det var jo sånn det ofte går, Jorge Perez var det forresten, og nå må de altså ha to mål på et annet minutt da. Det blir fin tinte av Orisai. Selle, da nummer 9, Escuero er det. Ja. Så det skrindrende innlegg. Ja da, og det var ikke tvil om, og nå skal vi ha et taktisk byte for Rosenborg. Det Randi Akandi, og så det Andreas Maier som skal inn. Her ser vi scoringen. Ja, og så tar det ikke inn målskåret, for det var to mann for blank, og det var Pere, nummer 23, som var den som puttet på den ut. Ja.